det ble endelig seier på onsdag. En deilig følelse nå å gå inn mot ny kamp med 3 poeng I lomma fra forrige kamp. Ja, det var veldig deilig. Det har stanget litt en liten periode nå, så det var godt også å få de 3 poengene vi trengte. Det var dumt vi ikke klarer å skåre enda litt mål I en match hvor vi dominerer fullstendig. Så... Men alt I alt en god følelse nå, ja. Jeg tenker på Brannvall I dag på naturgress. Vi skal møte Jerv borte på søndag. Hva tenker du? Nei, jeg tenker det blir en spennende kamp. Bra å få trent et par økter på gress nå før vi drar ned dit. Jeg håper det like fin matte på Sørlandet som det var her på Brannvall I dag. Så jeg tror jeg vi kan få til å spille fin og underholdende fotball nede på Sørlandet. Hvordan skal vi fortsette å vinne og klare å vinne? Nei, gjøre mye av det samme som vi gjorde nå med Brynne. Spille på det vi gode på. Vi gode med ball. Bli enda bedre på siste tredjedel. Gi spissa flere baller å jobbe med, og så være giftig foran boks, sultne på skåre mål, så tror jeg vi tar de poeng her. Forrige gang vi møtte Jerv vant vi 5-0 på Jømsundstadion. Hvordan match tenker du deg nå på søndag? Jeg håper selvfølgelig det blir mye av det samme. Det blir nok mest sannsynlig ikke, men jeg tror det blir en tøff hard kamp, og vi må kjempe for hver duell og krige for de 3 poengene. Men vi klare for det, vi skal ha 3 poeng.